Det å få vondt i hofta, ryggen og bekkenet når vi går, eller til og med kanskje løper, kjempevanlig. Derfor tenkte jeg skulle i dag ta delen av tipsen med deg, så du kan slippe å være en av disse. En av årsakene til at veldig mange har akkurat dette problemet, det faktisk at vi ikke har nok stabilitet, og bruker noen muskler litt for mye, og noen muskler litt for lite. For allting trenger å ha en styrke, og en stabilitet, og en balanse, at ikke det skal bli vondt. En av de første tingene som jeg vil anbefale å ta en titt på, bekkenbunnen din. Bekkenbunnen din gulvet i kroppen din, og har ikke du en sterk nok bekkenbunn, så vil du mest sannsynlig begynne å henge på muskulaturen i hoftene dine, og du vil begynne å bruke hofteleddsbøyeren din mer, og du vil dermed få en dårligere holdning og dårligere balanse. Så ja, bekkenbunnen din har mer å si enn bare det å holde tett. Den har også mye å si for at du skal kunne gå uten å ha vondt. Mange kjenner jo også på smerter på utsiden av hoften. Det å ha smerter på utsiden av hoften kan være et tegn på at du ikke har god nok balanse. Balansen skapes jo ved at overkroppen og underkroppen din henger sammen. Det vil si at den øvre delen og den nedre delen, alt det henger sammen. Det du, kjære. De to delene, de må koples sammen, der benet og hofta og magen og ryggen støttes opp, gjør du ved hjelp av magen din og bekkenet ditt. For veldig mange som får vondt på utsiden av hoften, som kjenner at muskulaturen på utsiden av hoften blir trøtt, blir rett og slett trøtt og stiv i denne muskulaturen, fordi at muskulaturen hele tiden holder igjen, fordi at det midtpartiet her knekker sammen. Dette ser jeg veldig ofte på kvinner som har en mage som kanskje ikke helt fungerer. I det så mener jeg at veldig mange klager på at magen står litt ut, at den føles litt stor, at den føles litt kjebbi, er det mange som beskriver den sånn. Og veldig mange da begynner å holde pusten inne. Det er en dårlig måte å bruke magen på, beklager. Det å bruke magen aktivt når du er ute og går, ikke holde pusten, men bruke magen aktivt med pusten, vil hjelpe deg til å få bedre stabilitet. For veldig mange begynner å trene hoftene. Begynner å trene hoftene med å kjøre øvelser for hoftene. Kanskje til og med gå på masse behandlinger, og ta økt og førte behandlinger, men det blir ikke bedre. Fordi at de små kjernemusklene ikke henger sammen. Det samme er med hofteleddsbøyeren din. Hofteleddsbøyeren din er en muskel som går fra innsiden av låret, opp innen bekkenet og videre bak i korsryggen. Dette er en muskel som hofteleddsbøyeren din er en muskel som går fra innsiden av låret. Den går videre opp inn i bekkenet og videre bak i korsryggen. Dette er en muskel som veldig ofte blir stram når vi sitter mye. Den kan gi smerter på innsiden av låret, smerter foran lysken og bak i korsryggen. Igjen da, så handler det jo om at veldig mange bruker den muskelen for å stabilisere. Vi står mye, vi henger mye fremover. Og når den muskelen blir kort, så får den dragning bak i korsryggen. Der igjen så må du jobbe med å få tøyd ut litt på hofteleddsbøyeren din. Det vil være også lettere for deg å stå rettere og bedre når du får kontakt med magen din. Så ja, som du skjønner, allting henger sammen. Bekken, mage, hofte, rygg. Vi må ha stabilitet. Så hvis du skal gi deg et tips i dag, så er det å begynne å titte litt mer på bekken og magen din. Et annet tips er å rette deg og strekke deg til sola. Jeg pleier å si at barna vokser når vi ser på sola. Det er du også. For smerter tynger, smerter er vondt, smerter tapper energi. Rette seg opp og komme seg ut og bruke ulike lengder på skrittene.
korte skritt og lange skritt vil hjelpe deg. Det også superbra og supersmart av deg å bruke kroppen din så fritt som mulig. Ikke la deg begrense av at du får vondt. Ikke bli gående på den samme måten hele tiden, men ta deg tiden til variasjon. Så når du går i byen, gå opp og ned på fortauskanter. Pust med magen, ta noen knipeøvelser. Tøy litt på rumpa. Og ja, rett og slett, bare bruk kroppen din. For da vil kroppen din bli veldig mye mer glad i deg. Når allting henger sammen, har kroppen din samarbeid med deg, da er livet ditt en helt annen dans.